denne uken har vi YouTube-uke på Daily Vloggers TV. Som tittelen sier, så skal jeg snakke om hvordan du kan få mer spennende videoer. Det er ikke så veldig mange tips, men jo, jeg kan dele det du har. Nummer 1 er å være mer kreativ med redigeringen. Uansett om du, selv om du ikke har sånn proft redigeringsprogram, det kan være du har iMovie eller Movie Maker for den saks skyld, så er det alltid noe du kan gjøre for å gjøre videoene mer kreative enn bare sånn vanlig redigering med noe, ja, tekst på da. Bare søk litt rundt på nettet, søk på YouTube om sånn forskjellige måter du kan gjøre videoen mer spennende på, nei, i det redigeringsprogrammet du bruker. Fordi det er veldig mye forskjellig man ikke vet om i forskjellige redigeringsprogrammer som kan gjøre videoen mer interessant å se på. Og selv så synes jeg det er veldig morsomt å se på hvor kreative folk har vært med videoene sine, og ikke bare, ja, sitter og snakker og, ja, bare klipper bort sånne stille øyeblikk og sånne ting. Så, ja. Nummer 2 er å egentlig være mer kreativ med hvordan du filmer ideen din på. Så for eksempel sånn What's in my purse og sånn What's in my makeup bag og så videre, er jo veldig sånne klassiske, vanlige videoer som nesten alle filmer. Men det er måter å gjøre de mer interessante på også enn at du bare sitter der og viser veska du har og tar ut det du har inni. For eksempel så kan du legge den ut på gulvet og på en måte redigere sånn at de tingene som er i veska på en måte popper ut eller beveger seg rundt eller et eller annet sånt da. Bare være kreativ med hvordan du filmer det du ønsker å filme. Nummer 3 er på en måte noe jeg synes er positivt da. Det er ikke noe som gjør videoen akkurat spennende, men det er noe som på en måte tiltrekker folk til å se på videoen da, og det er thumbnail. Og hvis du er YouTube-partner, så kan du lage din egen thumbnail. Men jeg synes i alle fall det gjør veldig mye da, så hvis du bare tar et bilde på en måte som relaterer til det videoen handler om, og redigerer det sånn at thumbnailen ser spennende ut da. For meg så gjør det i alle fall mye om vurderingen på om jeg ønsker å se på videoen eller ikke. Nummer 4 er å endre bakgrunnen din litt. Det trenger ikke å være mye liksom, men altså du på en måte, ja, kanskje endrer hvor du står, eller hvor du sitter for den saks skyld. Det er jo egentlig sånn at du skal ha en helt plain bakgrunn for at det ikke skal være noen forstyrrelser i bakgrunnen. For de som ser på skal ha fokuset på deg. Og det du sier og gjør, sånn at det ikke skal være noen forstyrrelser rundt. Men selv så synes jeg det ser veldig kjedelig ut, og at i hver eneste video så har du helt plain hvit bakgrunn. Det gjør faktisk noe med videoen og noe med stemningen i videoen. Om, ja, man for eksempel gjør sånn som jeg gjør nå da, sitter i senga liksom. Så lenge det ser ryddig ut på en måte i bakgrunnen, så ser det ikke, så tenker ikke jeg på dette her som noe som forstyrrer bakgrunnen. Nei, som forstyrrer videoen. Så det var alle tipsene jeg hadde å dele med dere. Det var ikke så mange, men jeg håper dere fikk noe nytte eller hjelp, eller dere likte videoen i hvert fall. Så det var alt jeg hadde å si, så snakkes vi neste torsdag. Ha det!